Hjertelig velkommen skal du være på denne midt på dagens sendinga. Og det har blitt torsdag, og vi har kommet til den 7. november. Og tida flyr dere, og tirsdag den 5. november, da var det valg i Amerika, og resultatet foreligger og er helt tydelig og klart. Donald J. Trump har blitt president i Amerika. Han ble profetert at han skulle sitte i to perioder. Mange trodde at det var to perioder like etter hverandre, altså 4+4 år fra 2016 blir vel det. Men sånn ble det ikke. Det ble et opphold på 4 år til Joe Biden. Og han, som vi vet, han overla og lot sitt kandidatur, eller sin, ja, til Kamala Harris. Og hun sto på for republikanerne. Men det gikk jo ganske dårlig. Og mens store deler av Norge er molefonkene, vil jeg si, og henger med nebbet, så feirer vi i disse dager at Donald Trump har blitt innsatt av Herren. Reinnsatt, vil jeg vel si. Og denne sendingen skal jeg vie til nettopp samtaler om Amerika og politikk der borte, og litt innenriks og litt utenriks. Som også kanskje kan berøre oss i Norge. Og min første gjest i dag, det er Trine Overå Hansen. Hun er redaktør for Norges beste avis, Norge i dag. Og hvis ikke du har den avisa, så burde du skaffe deg den, for de har veldig mye fint. De har vitnesbyrd, de har valgstoff, de har politisk stoff, de har nasjonalt stoff og internasjonalt stoff. Og Trine er ute i den ganske verden og reiser både til Amerika og Israel titt og ofte. Og det er disse to landene nå da, som det ofte handler mye om, Israel og Amerika. Så vi skal se kanskje litt på det forholdet der også, og snakke med Trine Overå Hansen, som sagt. I tillegg så skal jeg snakke med en norsk-amerikaner som befinner seg i Oslo, som har vært i Amerika og stemt ved valget. Han sitter nå hjemme i Oslo, og vi skal høre hva han sier. Og som en amerikaner så er det alltid gøy å høre hva disse tenker. Og så skal vi reise i luftlinje opp til Svalbard. Der sitter det også en ihugga Trump-fan, og vi skal høre hvilket perspektiv han har på dette med at Trump vant presidentvalget nok en gang. Jeg var også på tirsdagen nede i Kristiansand, og der hadde Lill May Vestli en valgvake. Der var det en 10-12-15 personer med et lett hjertelag som var nok så glade og forventningsfulle, men også litt overbeviste og trygge på at Trump vinner. Så vi skal se et innslag fra denne valgvaken. Så i dag, dere, så handler det rett og slett om United Nations. United States. The United States of America. Og ikke FN. De har vi kanskje mistet litt tilliten til, ettersom UNRWA driver med terrorisme i Gaza, altså. Så vi skal holde oss til Amerika i dag, først og fremst, og snakke om folk som har greie på politikk. Og innimellom intervjuene så er det naturlig nok nydelige sanger, og en av de sangene som vi skal begynne med først, det er en salme basert på en salme, og jeg skal lese denne salmen. Det tar jeg meg tid til, og denne sangen som vi skal høre litt om sen, smått om sen, den er fra Aaron Schust. Han er jo også en amerikaner, jødisk, og han synger disse salmene, og disse er så vakre. Men da skal jeg først lese salme 103. Av David: min sjel, lov Herren, og alt som i meg er, skal love hans hellige navn.
Min sjel, lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger, han som forlater all din misgjerning, leger alle dine sykdommer, han som forløser ditt liv fra graven, som kroner deg med miskunn og barmhjertighet, han som metter din sjel med det som godt er. Så du blir ung igjen, like som ørnen. Herren handler rettferdig, han gir rett til alle undertrykte. Han kunngjorde sine veier for Moses, sine gjerninger for Israels barn. Herren er barmhjertig og nådig, langmodig og rik på miskunnhet. Han går ikke alltid i rette og gjemmer ikke på vrede for evig. Han gjør ikke med oss etter våre synder og gjengjelder oss ikke etter våre misgjerninger. For så høy som himmelen er over jorden, er hans miskunnhet mektig over dem som frykter ham. Så langt som øst er fra vest, så lar han våre misgjerninger være langt fra oss. Som en far forbarmer seg over sine barn, forbarmer Herren seg over dem som frykter ham. For han vet hvordan vi er skapt, han kommer i hu at vi er støv. Menneskets dager er som gresset, som blomsten på marken, slik blomstrer han. Når vinden farer over ham, er han ikke mer, og hans sted kjenner ham ikke lenger. Men Herrens miskunnhet er fra evighet til evighet over dem som frykter ham, og hans rettferdighet når til barnebarn. For dem som holder hans pakt, og dem som kommer hans bud i hu, så de gjør etter dem. Herren har reist sin trone i himmelen, hans kongerike hersker overalt. Lov Herren dere hans engler, dere veldige i makt som fullbyrder hans ord, i det dere lyder hans ords røst. Lov Herren, alle hans hærskarer, dere hans tjenere som gjør det han vil. Lov Herren, alle hans gjerninger, på alle steder hvor han hersker. Min sjel, lov Herren. Og med det så håper vi og tror at Donald Trump vil gjøre det Herren vil at han skal gjøre. Dere, vi har en quiz, og så klart må det handle om Amerika, Uniten. Og i dag så lyder spørsmålet som følger. Hvor mange stater var det opprinnelig i USA? Og et lite tips til deg, det er rett og slett hvor mange striper, ikke stjerner altså, men hvor mange striper det er i dette flagget. Vet du svaret på spørsmålet mitt? Så sender du det til 2210 med kodord MPD, og så har du svaret, og så har du ditt navn som du sender, og din adresse, sånn at vi vet hvor vi kan få sendt denne fine boka. David Østby, altså en mangeårig pastor som vi kan stole på, og han har stolt på Gud hele livet sitt. Gi meg en tro som tåler livet, har han skrevet om i en flott signert utgave vil du få her. Så det er troverdige saker. Jeg tenkte jeg skulle lese litt hva Arne Pedersen, en av de som har skrevet en av fire anbefalinger her. I denne boken, Gi meg en tro som tåler livet, deler David Østby en dyrebar skatt med oss. Gjennom en levende tro bygger han håp hos leserne uansett hvor du befinner deg i livet. Gjennom et langt liv i Herrens tjeneste med en rik bibelkunnskap og bred kjennskap til vekkelses- og kirkehistorie, løfter han frem mennesker som gjennom prøvelser har funnet trøst og styrke ved troen på Jesus Kristus, skriver vår kjære Arne Pedersen, programleder på Visjon Norge. Og tidligere bibelskolelærer og pastor er også Arne Pedersen. Bibelskolerektor også, ja. Så dere, vær med og delta i quizzen. Få en signert utgave av denne boken fra David Østby, En tro som tåler livet. Da skal vi få flytte oss til Bergen, skal vi ikke det? Trine Overå Hansen, hjertelig velkommen til deg, redaktør for avisen Norge i dag. Da må vi ha lyd på Trine. Der, hjertelig velkommen, Trine Overå Hansen. Flott altså. Du, Trine, hvor glad er du for at Donald Trump vant dette valget i Amerika? Veldig glad. Jeg har faktisk tenkt å bestille meg en kake med
der det skal stå 45 pluss 47 og gratulerer Trump. Fordi at dette betyr veldig masse, ikke bare for Amerika, men for Israel, for verdensfreden og ikke minst for vårt eget land også. Ja, og jeg vil, da vi bare begynner rett på det som alle er opptatt av. Fordi denne valgkampen er jo en skitten sådan, og Donald Trump han har blant annet blitt stemplet som en farlig mann. Og det du sier nå, Trine, det at han er viktig for verdensfreden, det må du utdype. Mm. Jeg skjønner ikke hvordan folk kan se at påstå at han er farlig, for de prøvde seg jo på det sist gang også, men han startet jo ingen kriger. Han utryddet IS. Han klarte å roe ned Nordkorea mens de holdt på med sine rakettprosjekter. Og det var en mye fredeligere tid. Men så når Joe Biden tok over, så ble det jo komplett kaos. Altså han trekte ut alle styrkene fra Afghanistan bare med et brak, og det sto igjen for milliarder av dollar i utstyr og helikopter og våpen og militære kjøretøy og alt mulig som bare ble latt over i hendene på Taliban. Og dette er jo selvfølgelig sånn som alle får med seg, som de despotiske regimene får med seg, som terroristerne får med seg. Og dette var noe av grunnen til at Hamas, altså Iran via Hamas, tørde å angripe Israel på den måten som de gjorde. For de så at det var ingen på post i Det hvite hus. Det var en senil mann som bare gjorde tilfeldige ting. Så derfor så har også det ikke vært noe respekt mot Amerika. For eksempel når det gjelder Russland og Putin, han hadde heller ingen respekt for Biden. Så på mange områder har det blitt veldig mye uroligere. Det er mange kriger, det er ufred. Kina prøver å yppe seg i Midtøsten. Altså, Trump var jo inne og skapte Abraham-avtaler, det vil si normaliseringsavtaler med flere arabiske naboland og land i regionen til Israel. Og det lå klart for at Saudi-Arabia skulle bli neste på listen. Men når da Biden tok over og Trump ikke ble innvalgt igjen, så kom ikke denne prosessen videre. Man trodde først at Biden skulle ta stafettpinnen og så gå videre med det, men det har ikke han hverken klart eller ville. Og da har Kina prøvd seg for å være den megleren på verdensbasis. Så det har jo ført til at det har dannet seg veldig skumle allianser. Vi har nå Russland, Iran, Nordkorea og Kina som en veldig farlig allianse som har bygd seg opp. Og Iran har fått bygget opp økonomien igjen. Trump hadde jo strupt økonomien til Iran, mens nå har de på ny fått god råd til å gjøre det som de ønsker, nemlig å true og drepe alt som den judeo-kristne verden står for. Så ja, det var litt av det. Flott. Vi må rett og slett bare være en motkultur til den mainstream-media som folk ser på der ute, uten å nevne direkte navn på våre statskanaler, så er det jo veldig mye venstrevridd stoff som får Donald Trump til å, ja, som rett og slett stiller han i et veldig dårlig lys. Har du fulgt valgkampen i Norge, du, Trine? Ja, så man må jo følge litt med på hva de sier på NRK og VG og sånn da. Og jeg er ganske rystet, og jeg så også i går at til og med Vebjørn Selbekk, han syntes det var så leit at ikke Kamala Harris vant. Og da er jeg bare grøsset, fordi at da tenker jeg, har de fulgt med? Har de hørt hva hun har sagt? Altså, hennes hovedsak i valgkampen, det var jo fri abort. Hun syntes jo det var helt forferdelig at Trump innsatte konservative høyesterettsdommere, sånn at denne her gamle høyesterettsdommen fra 1973 så gjorde det til at å ta abort helt fram til fødsel i hele Amerika. Dette syntes jo hun var helt forferdelig at den dommen falt, og at de nå kunne etablere lover i de ulike delstatene som gjorde det strengere å ta abort. Nå er det jo for eksempel forbudt å ta abort etter uke 6 i Florida, og det er mange andre stater som har lignende lover, som de kaller for hjerteslaglover. Det vil si at etter at de kan høre at fosterets hjerte slår, så kan ikke de ta livet av barnet. Og dette her var jo, synes jo hun var helt forferdelig, for hun synes jo vi skal kunne drepe barnet frem til fødsel.
Og når hun sier det så tydelig igjen og igjen og igjen, hun gjentok det også nå i avslutningstalen sin på en måte for valgkampen, når hun måtte innse og erkjenne nederlaget mot Trump, så gjentok hun dette med abort, at det var så viktig med abort for damer da. Så, og da tenker jeg at det er helt uforståelig at kristne, både i Norge og Amerika, kan støtte en sånn presidentkandidat som Kamala Harris, som har gjort det til sin hovedsak å drepe de ufødte liv. Ja, fordi det kan jo fremstå som at de kristne i Amerika har vært nok så polarisert i dette valget. Mange har støttet opp om Kamala Harris i et håp om å få en kvinnelig Amerikas første kvinnelig president. Mens, og der også er det jo foreligger det jo både bønn og forbønn, har vi sett på norske nyheter. Og så er det jo da Donald Trump, som også har sine pastorer som gir han både råd og ber for han og veileder han. Så her kan det virke som at liksom, hvor er det de kristne driver og navigerer, og hva navigerer de etter, tenker du, Trine? Det er jo en kristen kultur i Amerika, så det er jo det i Norge også, men i Amerika i enda sterkere grad. De har hatt en enda sterkere vekkelseskultur, og Gud er en normal og en naturlig del av språket deres. Så uansett hva forhold de har til Gud, så kan de nevne Gud i en tale, liksom. Så jeg tenker at det er mange nominelle kristne som kanskje kan være for abort og ha ugudelige syn på forskjellige ting. Men de fleste som er født på ny og som tilhører levende kristendom, de vil jo selvfølgelig støtte Donald Trump, for de elsker Israel, og de er imot abort. De er for at barnet i mors liv skal beskyttes fra unnfangelse, og også til naturlig død. Så derfor så er det helt naturlig å støtte Donald Trump, og det betyr ikke at vi skal... Trump har jo også, for de som følger med, så har jo han vinglet litt når det gjelder abortspørsmålet. Så det betyr ikke at han er en engel eller en pastor eller noe sånt, men det betyr det at hans realpolitikk har gjort det vanskeligere å ta abort, og det er veldig bra, for vi vet jo også det at ofte så blir disse kvinnene, disse unge jentene, de blir tvinget til å ta abort. Så det er bare positivt at det er vanskeligere å ta livet av barn i mors liv for alle parter, også for de mødrene som er i en fortvilet og vanskelig situasjon. Det er jo ingen som angrer på at de beholdt barnet, sant? Alle vil jo være veldig glad for at ikke de tok livet av barnet sitt, uansett omstendigheter rundt den graviditeten. Så nei, jeg tror de fleste som er på nyfødte kristne, de vil nok støtte Trump. Og så vi også det som var interessant i dette valget her. For der det har vært mest støtte til demokraterne blant de kristne grupperingene i USA, det er jo særlig minoritetsgruppene, for eksempel latinoene, sant? De spanske. Men i de gruppene så gjorde Trump et kraftig innhogg denne gangen. Og det er jo litt interessant å se. Jeg har også snakket med sånne latinamerikanske pastorer som sier det at menigheten er litt splittet, fordi at noen, for alle har liksom, mange har ofte liksom stemt på demokraterne, sånn har det alltid vært. Men så ser jo de dette med verdisynet til Trump da. Og nå klarte Trump å nå gjennom til disse gruppene, og han gjorde kraftige innhold og tok minoritetsstemmer, og det var det mange som var veldig overrasket over. Vi er jo inne på det med innenrikspolitikk, og Elon Musk er jo som kjent blitt en av de beste støttespillerne til Donald Trump. De har jo fått et skikkelig vennskap. Og det som jeg tenker på da, mange vet jo dette om Elon Musk, at han har mange barn. Jeg lurer på om han har 8, ja, nå har jeg gått ut av tellinga, for det er både tvillinger og litt av hvert. Men han har vært åpen om det, at han har mistet sin sønn til dette woke-samfunnet, fordi sønnen ville bli jente, rett og slett. Og det har Elon Musk gått offentlig ut med, at på grunn av woke og den forvirringskulturen som råder der, og i tillegg at man ikke får lov til å korrigere med ord, fordi da støter man folk, så mener han at han mistet sin sønn. Og det er veldig spennende nå, tenker jeg, det med ikke bare denne abortsaken, hva det kommer til å lede til, men også når det gjelder denne pride-kulturen, når det gjelder det å kjønnslemleste folk, altså rett og slett
når de velger å stå for at man skal bytte kjønn kirurgisk. Men dette har jeg lest, ønsker Donald Trump å forby nettopp disse kjønnsskiftemulighetene. Hva tenker du dette kan føre til, Trine? Tror du vi får noen lovendringer i den personlige politikken for enkeltmennesker? Det er jo lovendringer allerede. Sant? Du har jo for eksempel det i Florida. Der er det jo gjort mye lettere nå å saksøke institusjoner der du har blitt kjønnslemlestet. Det er forbudt å lemleste barn, de som er mindreårige. Så det at det skjer en rekke lovendringer nå, og det er klart at hvis du da har en president i Det hvite hus som respekterer religionsfriheten, så vil man kunne, og respektere friheten til de ulike statene til å etablere lover som passer der det er for eksempel mange kristne, da, sånn som det for eksempel nå er i Florida, så vil jo det er akkurat det samme som abort. Altså, Kamala Harris ville jo prøve å gjøre det lovlig å ta abort gjennom hele svangerskapet. På samme måte så ville hun selvfølgelig prøve å også overprøve statene når det gjelder streng lovgivning i forhold til kjønnsskifte og den typen ting. Og det har jo gått veldig langt. Altså, det er jo veldig mange som nå skifter kjønn, som kommer ut og forteller om at de angrer veldig på det. Og jeg bare hørte en dame for eksempel på CPAC, og hun hadde jo en veldig mannlig stemme, for hun hadde jo gjennomgått disse her kjønnsskifteforandringene, og av og til så er det irreversibelt. Altså, du kan jo aldri bli en mann, men disse skadene som kroppen får, de er ikke alltid du kan gjenopprette. Hun var jo så lei seg for det som hadde skjedd med henne. Hun hadde lyst til å få hjelp av staten til å liksom gjenopprette så mye av det som var mulig. Da. Men dette her var jo gjort i California, så da var jo det lagt en rød løper til henne så lenge hun ville bli mann. Men når hun angret og ville bli dame igjen, da var det ingen respekt og ingen støtte og ingen økonomisk hjelp til å komme tilbake til sitt naturlige kjønn. Da. Så det er, og så ser vi også at den amerikanske idretten har begynt å bli ødelagt av disse her transpersonene som kommer inn. Jeg hørte en svømmer i Amerika, hun sa det at plutselig så var det en som konkurrerte med oss, og så en dame som vi aldri hadde hørt om før, og hun tok rekorder og medaljer hele tiden. Og så plutselig så skjønte de at det var en mann, for de hadde hørt om han før, han konkurrerte jo i herreidrett når det gjaldt svømming. Og plutselig så var han liksom dame, og da utkonkurrerte han jo de fleste damene. Og hun som var der på CPAC, hun fortalte at hun hadde vært i konkurranse med han og klart å komme akkurat likt, og det er ganske godt gjort som en dame, å komme likt med en trent mannlig svømmer. Men da, siden dette var så woke alt sammen, da, så var jo selvfølgelig denne mannen som fikk den kvinnelige medaljen. For det tok seg best ut i pressen, mente de. Nettopp. Og nå har det jo vært heldigvis en seier for bevisstgjøringen rundt dette, når kalife, eller denne marokkanske såkalte kvinnelige bokseren, vant OL. Men dette er jo nå avslørt som en løgn, fordi dette er jo en mann. Så det kan jo hende at dette woke-hysteriet, og for de som ikke vet hva woke betyr, men det kan jo hende at dette er på regrett, at det er på vei tilbake. Det har hatt sin oppblomstring og sin storhetstid, men nå når folk kommer frem og står frem som angrende, og den totale irreversible skaden er gjort, så ser man jo at man skulle ha sagt ifra allikevel. Fordi det man legger merke til, de som angrer på kjønnsskiftet, de sier nå at hadde bare noen sagt til meg, du er en vakker kvinne. Du er en kvinne. Og korrigert, sånn som Den hellige ånd også hjelper oss med, å korrigere oss, så kunne dette mye av skaden vært, eller hele skaden kunne vært unngjort. Så for de som ikke vet hva woke er, dette såkalte woke-fenomenet som er herjet over Amerika og i hvert fall største deler av Europa nå de siste 10 årene, hva vil du si om woke? Hva er det, Trine? Nei, det er jo en slags sånn der tvangstrøye der du kun har lov å si det som den andre vil at du skal si. Du er nødt til å, det er meningstvang og det er ytringstvang. Du kan kun si det samme som din meningsmotstander mener. Du har ikke lov å mene noe selv hvis det går imot disse trendene. Sånn at du, for eksempel hvis det er noen som sier at de er en gutt, og du ser at det er en jente, så er du nødt til å kalle det for en gutt.
For ellers så er jo ikke du følsom. Altså da blir du ufølsom, og, og folk blir veldig lett, altså det er sånn krenkelsesysteri. Folk blir krenka for helt sånn åpenbare ting som å kalle en mann for en mann og en kvinne for en kvinne. At du, hvis du sier at en mann ikke kan føde, så er jo det krenkende, for eksempel. Så det er, det er kommet ganske langt. Og i Amerika, når vi var inne på dette her, og det som vi snakker om skader av forskjellig, det er jo faktisk vært flere tilfeller nå der kvinner har blitt skadet fordi at det kommer inn menn i idretten, og de har jo en mye kraftigere fysikk og er sterkere og voldsommere. Så det har jo til og med gått så langt at det er i hvert fall ei som jeg vet om som har blitt skadet, fått hodeskader for livet da, og som aldri vil bli normal igjen på grunn av at det var en mann som var så voldsom i, det var basketball, mener jeg det var. Og da var det, jeg hørte noen som sa det i Amerika, at, at de kom ikke til å gi seg før noen dør. For dette, det er klart at det er farlig, fordi at det er forskjell på kjønene, og det er da du tar inn kraftige menn som er høyere og sterkere, og skal takle en kvinne, for eksempel i fotball, eller hva det måtte være, så kan det oppstå veldig farlige situasjoner, så det er også en del av dette. Og de snakker så veldig masse om rettigheter, om kvinners rettigheter og feminisme og alt dette her. Dette vil jo ødelegge kvinnesporten og kvinneidretten. Og det samme gjelder egentlig det synet på kvinner, at det, du kan jo bare bytte kjønn, så er du en kvinne. Altså, det, da er det jo ingen egenart, ingen respekt for kjønnet, tenker jeg, når du kan bare bytte sånn på en... Altså, i Norge kan du også bare bytte juridisk kjønn i full fart, liksom. Altså, egentlig så har man mistet respekten for kvinner når man, fører en politikk som er, så woke som det der. Vi er jo inne på det med litt sånn meningstyranni og den norske valgkampen. Hvis man fulgte kun disse kanalene i Norge, hvor nyansert opplever du at, denne informasjonsflyten var, Trine, du som selv jobber med nyheter? Nei, altså det er jo sånn at det finnes, de klarer ikke å finne folk som støtter Trump, liksom. De klarer kun å finne eksperter som støtter Kamala Harris, og det skinner gjennom alt når de snakker. Og de klarer ikke å legge skjul på hvor forferdelig de synes det er at Trump vinner. Og jeg fikk jo spørsmål av Bergens Tidende, som er jo den største avisen her i Bergen da, om ikke jeg kunne skrive noe positivt om Trump, fordi at de følte at de var helt ubalansert. Og det synes jeg var litt, det var litt komisk da, at de måtte gå til en annen avis for å finne noen som kunne si noe positivt om Trump, fordi at dette skulle jo ikke være så vanskelig å kunne, fremstille litt mer balansert. Altså hvis de har tilgang på internett, så klarer du jo å finne begge sider av saken, men det virker som de har låst seg veldig på dette med Kamala Harris. Og du hører at de er faktisk direkte frekke når de intervjuer noen av disse her amerikanerne, og ganske nedlatende, og skal liksom forklare de hvorfor Trump ikke er noen som kan styre et land, og hvorfor Kamala er så fantastisk. Men for oss som har fulgt litt med på amerikanske medier, så var det jo like mye sjokk at Kamala ble en presidentkandidat, for vi har jo sett hvor upopulær hun har vært i Amerika. Sant? Hun klarte jo ikke å bli noe presidentkandidat som hun opprinnelig ville, så de måtte på en måte ta henne inn jukseveien da, og bare plassere henne inn der, uten at hun var demokratisk kommet opp på den posisjonen. Så, og hun har jo servert en rekke såkalte ordsalater, som de kaller det. Når hun skal bli intervjuet om forskjellige ting, så sier hun ofte bare masse, kommer hun med masse tomme uttrykk, og virker rett og slett litt dum av og til. Så det er klart at det var veldig mange som aldri hadde sett på henne som en aktuell presidentkandidat, men så gjorde de en veldig god jobb med henne. De skjermet henne veldig for media, og hun gjorde ingen intervjuer, og hun fikk masse hjelp i debatten, og fikk spørsmål på forhånd, og så videre hadde kommet frem. Så det er klart at de styltet henne opp som en kandidat, men jeg synes det er veldig rart at det var så lite nyansert i Norge, for det ble på en måte en sånn her kampanje for Harris i Norge også. Og hvorfor skulle vi ha det? Så det var mye veldig rart. Men vi så jo det når Hillary Clinton vant, nei, når Trump vant mot Hillary Clinton for 8 år siden,
da var jo det totalt sjokk. Så da var jo det så underholdende å følge med på NRK og se liksom sjokket fra disse her utenrikskorrespondentene når Trump kunne vinne. For de hadde antageligvis bare fulgt med på venstre-liberale medier og seg selv og ikke klart å se hva som rørte seg i det amerikanske folket. Så det var til stor underholdning. For det var fullstendig sjokk, de var fullstendig tatt på senga og kunne ikke skjønne hva som skjedde. Og jeg følte det var litt det samme nå når vi fulgte med på NRK, men det er klart at siden de hadde dette her i bakhodet som skjedde sist, så var ikke sjokket like stort. Men likevel så hadde ikke de sett at Trump lå an til å vinne, men det var egentlig ikke så vanskelig å se at han lå an til å vinne. Og han fikk jo også et oppsving i populariteten etter at han ble skutt. Da ble det en slags boost, fordi at folk skjønner det at her gjelder det faktisk liv og død. Og han også uttalte seg jo etter at han ble skutt, at han følte at det skjedde noe med han. Og han følte at Gud beskyttet han, han kom nærmere Gud. Så det er mange som også har tenkt, av de som er kristne da, at kanskje Gud har en plan med livet hans, ville beskytte han fordi at han skal gjøre noe mer bra for Amerika og for verdensfreden. Vi tror jo også det at, altså det kom jo en undersøkelse som viste at det var så mange amerikanske jøder som hadde støttet Kamala, men jeg hørte i går på israelsk TV at de mener at det er en veldig skjev undersøkelse, for egentlig så, altså de har ikke undersøkt med jødene i New York og flere andre plasser der det er masse jøder, så egentlig er det mange flere av jødene som har støttet Trump. Men ikke minst i Israel så støtter flesteparten Trump. Og det er fordi at de ser på han som den som vil stå og backe Israel mot disse grufulle terrororganisasjonene. Og håpet er at han også skal hjelpe dem imot Iran. Det kan jo være at Trump prøver seg på en deal, sånn som vi ofte ser at han gjør, også med despotiske regimer da. Men ellers så håper man selvfølgelig at han skal støtte Israel når de skal ta ut atomprogrammet, for det blir de nødt til å gjøre. De kan ikke se på at Iran, et despotisk regime som ønsker å utslette Israel, at de skal skaffe seg atomvåpen. Så i Israel så støtter de Trump fordi at de trenger å ha USA i ryggen når de forsvarer seg mot Hezbollah, mot Houthiene i Yemen, mot Hamas, mot Iran, mot alle proxyene, altså disse terrororganisasjonene i Syria og Irak, som også driver og skyter og sender ut terrorister mot Israel da. Flott. Trine, jeg må jo bare takke for din innsikt. Det er få som har så god oversikt som det du har om både historikk, men selvfølgelig det som skjer i verden i dag. Og du har vært litt inn på det, forholdet mellom Israel og Amerika, men hva kan vi forvente? Hvilken rolle spiller det for oss at Donald Trump nå har kommet til makten, oss nordmenn? Nei, altså, jeg tror jo det at, altså det som mange er bekymret for, det er at han ikke skal støtte Ukraina på samme måte som Biden har gjort da. Og der tror jeg faktisk at folk har rett. Han kommer ikke til å bare sende milliarder til våpen uendelig til Ukraina. Men jeg tror at han kommer til å prøve å lage en deal, og jeg mener at det er bra, fordi at nå er det så mange liv som går tapt kontinuerlig, både russiske og ukrainske liv, så hvis Trump klarer å lage en deal, så tror jeg at det blir fredeligere og tryggere, og også for Norge, at ikke denne konflikten skal spre seg, at man heller klarer å lage en avtale som både Zelensky og Putin kan gå med på. For jeg tror ikke Trump vil sende uendelig med våpen inn i Ukraina. Han har jo også hintet om det, at det kommer han ikke til å gjøre. Og da tror jeg at det vil være bra for oss, at ikke vi har så mye krig så tett på landegrensene våre. Og det er klart bare dette her med å ta imot ukrainske flyktinger, nå begynner jo norske kommuner også å bli mettet av det. Så hvis Trump klarer å stoppe krigen mellom Ukraina og Russland, da vil det selvfølgelig få stor betydning for oss. Og så hører jeg også at noen er bekymret for dette med NATO. Men vi skal legge merke til det at Jens Stoltenberg, han snakker ikke negativt om Trump i forhold til dette med NATO. Han har vært NATOs generalsekretær. Og Trump, han var veldig negativ til at det var USA som skulle funde hele NATO, og at ikke de andre NATO-landene kunne bidra med
mer midler inn i det som skulle være deres egen forsvarsallianse. Og derfor så presser han disse nasjonene til å bidra med større del av BNP. Og det har jo også Jens Stoltenberg uttalt var positivt. Fordi at man trenger å styrke forsvaret. Man kan ikke la grensene ligge åpent. Så kommer Putin, og så bak han står Iran og Kina og Nord-Korea. Så vi er nødt til å ha en sterk forsvarsallianse. Det var det Trump ville. Men så mistolker folk det som at vi kan ikke vite, vi kan ikke stole på han. Og det er bare tull, det som blir sagt. Så sier han også at han fører jo denne her politikken med America first. Og det er jo veldig positivt for Norge. Fordi at når Trump setter Amerika først, så får det veldig positiv virkning for amerikansk økonomi. Vi ser jo det at det nå har den iranske myntenheten svekket seg, og dollaren har styrket seg. Og det er på grunn av at økonomien forstår at Trump er bedre. Og det som vil skje hvis Amerika sin økonomi svekkes, det er jo ikke det at det blir et tomrom på verdensbasis. Det er jo det at Kina overtar, og Kinas økonomi styrkes. Så derfor så er det veldig bra at han fører en proteksjonistisk politikk, sånn at han får arbeidsplasser tilbake til Amerika, og at han hindrer Kina i å ta over som ledende nasjon på verdensbasis. Og det er en tryggere verdenssituasjon når USA har den rollen enn når Kina har den rollen. Som er et despotisk regime, som straffer kristne, som forfølger folk, som lager lister over hva folk har kjøpt, om de har kjøpt bleie eller om de har kjøpt alkohol, så får de poeng på en skala. Og de hindrer folk ifra å reise, de hindrer de ifra å ha tilgang på sosiale medier og internett og så videre, utifra hvordan de har oppført seg. Så det er klart et sånt regime ønsker ikke vi inn på verdensbasis. Vi trenger et USA som står for den judeo-kristne arven, som står opp for Israel, og som kan stå med oss hvis vi selv blir angrepet ifra våre fiender. Så det er klart vi trenger et sterkt USA, så takk og lov at han ønsker å beskytte Amerika. Veldig bra, Trine. Trine Overå Hansen, det er altså redaktør for avisen Norge i dag. Trine, jeg må takke for fantastisk engasjement og kunnskap. Vi høres igjen, og det er godt å ha deg som en såkalt fast innslag her i sendingen. Så tusen takk. Men da må jeg få lov å si at folk må komme inn på Norge i dag og abonnere. Gå inn på idag.no, så har vi kjempegode tilbud. Du kan få avisen for helt ned i 5 kroner hvis du vil prøve den. Herlig. Idag.no. Tusen takk, Trine. Vi er inne direkte fra Mjøndalen her midt på dagen og spiller musikk og snakker om og feirer president Donald Trump. Og vi hørte nå nettopp Phil Wickham med This is our God. Og da ønsker jeg velkommen til vår neste gjest, Donald Trump. Nei, det var litt vel å ta i, var det ikke det? Donald Rantum. Der fikk vi litt latter. Altså, jeg blir helt satt ut. Det er så mye Donald Trump nå, så nå blir det bare Donald Trump hele veien. Men du, Donald, du er navnebror til denne presidenten i Amerika, og med stolthet, eller hva? Ja, det kan man si. Navnet er en ting, og policyen er andre ting, men jeg må innrømme at da han vant presidentvalget, jeg ble Amerikas 45. presidenten. Jeg skrev en liten e-mail til ham og si at gratulerer med valgseier og takket ham for sterk support, støtte til Israel. Og så jeg sa, og på en personlig plan, jeg synes at det er betryggende at en Donald står i det hvite hus. Vet du hva, han har ikke skrevet tilbake enda. Han er sikkert opptatt den dagen, men jeg synes at det var greit da. Det var veldig hyggelig, så man kan gjøre det altså? Sende mail? Ja, det er fullt mulig å ta kontakt og si sin mening om, ja. Men det er sikkert andre som leser det.
Ja, det er sikkert veldig mange meninger der ute, og mange som har lyst til det. Men det er hyggelig at man kan ære hverandre, og ære de som æres bør, står det jo. Så du befinner deg jo i Norge, du bor i Oslo, og gift med en norsk kone, 5 barn, og trives her i Norge, du, de? Ja, jeg har bodd her siden 89, så det begynner å hjelpe, som jeg pleier å si. Nesten nordmann, men ja, trives veldig godt. Det er fortsatt litt sånn R, litt i språket. Det skal du ha. Ja, hva skal man gjøre? Noen tips? Nei, ikke, nei, da, nei, det er, ikke legg ned det. Det er veldig charmerende å ha litt av det som er opprinnelsen. Fordi man er jo den man er. Man kommer fra der man kommer fra. Det kan man liksom ikke skjule. Og ja, likevel synes jeg det er veldig hyggelig. Men over til saken, Donald. Du var nylig i Amerika og fikk stemt ved valget der borte. Gjorde du ikke det? Fortell. Ja. Ja da, nei, det er fullt mulig for folk som bor i utlandet å stemme med en absentee ballot, som det heter. Du må bare sende inn et søknad, og de identifiserer deg, og de sender deg de riktige informasjonen, og kan sende deg i posten da, med den du vil ha, din stemmestelle da. Tilfeldigvis skulle jeg til Minnesota, hvor min familie kommer fra, og så jeg tok med den absentee ballot med meg, og fikk den levert på stedet, på valglokalet der borte. Så, men jeg var i USA fordi 45 år siden, jeg var en student på en skole som heter Luther College i delstaten Iowa. Og Luther College ble stiftet av norske immigranter i 1861. Og jeg hadde tilfeldigvis en norsk romkamerat, og vi reiste sammen forrige uke og hadde sånn homecoming opplegg, og vi hilste på gamle studiekamerater, og ja, så det var litt stas, samtidig som jeg fikk hilse på familien. Og, ja, veldig hyggelig. Altså, hvis du bruker ordet stas, da synes jeg du har blitt veldig norsk. Nå er du innenfor. Jeg vil følge med, vet du. Ja, veldig bra. Du stemte ved valget, altså du to slo to fluer i en smekk, både denne homecomingen og også det å kunne levere stemmesedler der borte. Hvor viktig er det for oss kristne å engasjere oss i politiske valg? Jeg synes det er veldig viktig. Man ber selvfølgelig for våre ledere, som det står i Bibelen, at vi skal ta alle høyverdigheter og alle menn, egentlig. Man skal at så bønn er viktig, men samtidig det står at tro uten gjerning er død. Så man kan tro og stå i tro for et bønnesvar, men hvis man lar være å gjøre de nødvendige praktiske ting i forhold til det, da er man ikke så veldig effektiv i troen sin heller. Det er veldig viktig at alle som ber, også går stem og engasjerer seg i samfunnsaktiviteter på en praktisk måte. Mm, veldig bra, veldig bra. Du er selv sykepleier og veldig glad i mennesker. Hvordan synes du denne valgkampen, kanskje både i Amerika og Norge, har fremstilt Donald Trump? Jeg synes, like det som den forrige gjest sa, Trine, at det var veldig ensidig på alle måter, dessverre. Nei, det er litt sånn synd at det kan ikke bare være mer balansert dekning av viktige nyhetssaker og ting som angår alle mennesker. Jeg vet at man føler sterkt på en kandidat eller den andre, men la heller den nyhetsmedia være en balansert reporter av fakta, og ikke være en dømmer av det som er. La folk gjøre sin egen mening, tenker jeg. Så Donald Trump har blitt veldig svartmalt på mange måter. Kanskje misforstått med jeg kan ikke si med vilje, men ikke alle fakta kommer frem så mye som skulle ønske.
Nei, nettopp. Og det kan jo virke som den globale pressen, eller i hvert fall, hva skal jeg si, Amerika og Europa ville fremelske en amerikansk kvinnelig, første kvinnelig president. Hvordan de løftet henne fram og bar henne på hendene, det ble ganske synlig etter mitt skjønn. Det som jeg tenker litt på, det er jo at kristne har jo nesten fremstått også som litt sånn todelt i det her, litt polarisert. Noen sier de er kristne og stemmer på Kamala Harris, som står for ubibliske verdier, mens andre stemmer på Trump. Tror du dette stemmer, dette bildet vi får av at kristne støtter begge kandidatene likt? Jeg tror det. Faktisk, jeg har gode kristne venner som jeg lurer på om ikke det er mer at de er bekymret for Donald Trump mer enn at de er helt enige med demokraternes policies som har kommet frem. Kristen bror som er aktiv i politikk i Norge som er veldig bekymret, og vi er beste venner fortsatt. Men selv om vi har forskjellige meninger, man diskuterer ikke veldig, men jeg synes at vi må jobbe for et samfunn og tilværelsen hvor man kan bli uenig og likevel være beste venner. Kanskje dere har hørt om den historien da sittende president Reagan ble skutt. Han overlevde, men at han fikk besøk i sykehuset av hans verste motstander i kongressen. President Reagan var republikaner, og den demokratiske leder i kongressen var Skip O'Neill. Skip O'Neill besøkte ham, og så hadde han en bra samtale, og så da han skulle gå, han stod opp, kysset ham på hodet og sa: "Get well soon, good buddy. Bli bra snart, min venn." Og det var en fin bilde av hvordan vi gjerne vandrer i kjærlighet, og det er litt klisjéaktig å si det på den måten, men at vi ser hvordan vi kan elske vår neste, selv om de ikke mener det samme som oss. Veldig herlig, veldig herlig. Men hvorfor heier du på Trump da, Donald? Oi, oi, oi. Hvor mye tid har vi da? Nei, bortsett fra navnet som er uviktig, jeg synes at de ting som han, policyene som han skulle begynte med de første 4 år med i forhold til grensetrygghet, var viktig for meg. Økonomien har en sterk faktor som mange går etter, og jeg synes at Trump som businessman har det beste løsninger. Jeg hørte at de demokraterne tenkte å øke skattene nok en gang, og da forsvinner jobbene til utlandet, så økonomien er sterk. For meg også, jeg synes at militær trygghet er viktig. Det er et utsagn som sier peace through strength, altså hvis man ikke har sterkt forsvar, få dager skal det være et annet flagg som flyr over nasjonen din. Så jeg vet ikke om det er en fortelling om da Donald Trump skulle trekke seg ut av Afghanistan. Siste år han ble president, han besøkte Taliban-leder med en tog. Og det ble fortalt da at han sa til denne leder for Taliban: "Jeg skal trekke meg ut av Afghanistan med betingelser." Og det ble tolket, og så han fortsatte: "Hvis et hår av en amerikansk soldat blir skadet, I will kill you." Ikke politisk riktig, men det er det som blir fortalt. Og Tolken vil ikke si noe, men jeg ba ham tolke det utsanget, så han gjorde det. Og så reiste president Trump opp, tok et bilde ut av jakkelommet, ga den til en Taliban-leder, og det var et satellittbilde av hans hus. Så gikk han ut.
Ja, ikke det er politisk riktig, kanskje, men man tviler ikke på at han gjør det han lover. Og jeg tror i en ond verden som vi lever i, man trenger sterke folk som sier, ok, vær klar over konsekvensene. Og i det siste året som USA, eller som Donald Trump var president, var ingen amerikansk soldat skadet. Året etterpå, da Joe Biden var presidenten, og de skulle passe seg ut av Afghanistan, de bare forferdelig tragedie. Kaos, ikke noe planlegging, bare kom seg ut så fort som mulig. De lot hundrevis av Afghanistans hjelpere som hadde jobbet dem være til stede, altså være tilbake. De, familien deres, de, Taliban kom inn og ja, det var veldig farlig og antagelig mange ble drept. Jeg vet ikke helt hva som skjedde, men og så ble 13 soldater, amerikanske soldater, drept i den tilbaketrekningen fordi det var ingen order, ingen, det var bare kaos. Og så en selvmordsbomber kom inn og tok livet av 13 soldater. Så jeg tror synes ikke det er demokraterne med Joe Biden og Kamala Harris i spisen her har demonstrert noen gode kvaliteter som andre som ledere kan, som andre nasjoner kan respektere, tvert imot. Nettopp. Så jeg er veldig glad for Donald på den måten, ja. Kjempeviktig poeng og argument der. Jeg leste en kronikk i morges skrevet av Kristin Lode, en ung fremadstormende FRP-politiker, som påpekte nettopp det samme, at en tydelig leder som også blir respektert av andre verdensledere, det er det vi trenger. Vi trenger ikke en utydelig kvinne som snur hatten etter været, og som ler, og hvis det er noe som hun har fremstått som, Kamala Harris, så er det jo nettopp det. En ganske utydelig kvinne i politiske saker, og mye latter, og flummige historier. Så det var jo rett og slett ikke noe alternativ, tenker jeg, og når hun ble valgt som kandidat, så tenkte jeg rett og slett, nå er saken løst, og spesielt også når Elon Musk kom inn og kunne støtte med millionbeløp. Dette er vi glad for, Donald. Ja, jeg er helt enig. Jeg tror jeg hørte Kamala Harris ble spurt, hva vil du ha gjort i en liknende situasjon? Og hun bare henviste til at Joe Biden sa no. Altså, det var ikke noe som stod bak det. Bare nesten vær så snill, ikke gjør det. Det hjelper ikke. Nei, det er lite tyngde bak orda. Men du lever et godt liv i Norge, Donald. Du jobber som sykepleier, og du jobber som tolk. Vi deler jo på tolketjeneste der hvor vi er, i den menigheten vi står i, og det er en glede å jobbe med deg. Og nå er vi også på samme side politisk sett, så jeg vil bare takke deg for at du står opp for disse verdiene, og at du heier og på Trump og ber han fram mot seier. Det er klart det er mange valg å ta nå i den tiden som ligger fremfor han. Disse 4 årene kommer til å være spennende å leve. Så tusen hjertelig takk, Donald. Kan jeg bare si en rask ting? Ja, gjør det. Og det er at hvis noen ønsker å følge litt mer i amerikansk politikk veien videre, anbefaler et webside som heter flashpointgoviktig.com. Det er gjennom Kenneth Copeland sin ministry, og det er de møter som de har sendinger 3 dager i uken, flashpoint.govictor.com. Jobben er ikke gjort. Nå gjenstår jobben å samle nasjonen. Nå gjenstår jobben å jobbe sammen og elske vår neste og finne 5 gode løsninger sammen. Flott. Flashpoint.govictory.com, altså. Ja. Kjempebra, Donald. Jeg håper du tåler at jeg kaller deg for Trump, selv om du heter Ramtum, men vær så god i alle fall. Ha en velsignet dag. Den forrige gjesten, Donald og jeg deler på å tolke i OKS-kirken. Da
skjer det noe spesielt. Fordi da reiser vi i luftlinje langt nord, nærmere bestemt Longyearbyen på Svalbard, og da har jeg den glede å ønske velkommen til deg, Oddgeir Kverme. Er vi direkte inne fra Beverly Hills i Longyearbyen? Det heter hva det er på folkemunnet, høyt, høyt oppe. God utsikt, men nå er jo alt mørkt, ser vi egentlig ingenting. Skal vi se om vi får et litt større bilde der av hvor du sitter, Oddgeir? Der ja, se der. Det er mørketid. Ja, ja, det er ikke så mye. Det er et fint fjell. Du ser kanskje noe. Det er ikke så mye fjell vi ser, men nei, du... Nei, men det er veldig fin utsikt her oppe. Men mørketida, det er vel ikke mørkt nå så tidlig på dagen? Klokka er jo nå 12:01. Har det begynt å bli mørkt allerede der oppe? Du ser ikke sola lenger. Du ser lys, men ikke sol. Ja. Sola forsvant vel i slutten av oktober, tror jeg. Og nå er det, så blir det helt mørkt i løpet av november, og så får vi se. Ja, nettopp. Men ellers så er det lys i hjertet, og det er lys i sinnet. Det er det. Fordi du, Oddgeir, du er en ihuga Trump-fan. Hvorfor er du så glad i denne Donald Trump? Ja, jeg har aldri likt Donald Trump noe spesielt, egentlig, før jeg så rally hans i 2015. Og da hørte jeg egentlig hva Donald snakket om, hva han tok opp av temaer. Og det var egentlig ting jeg selv jeg alltid likte å undersøke ting, som 9-11 og alt det her. Og det var, han tok opp ting som jeg stusset på hele livet selv. Og etter det så begynte jeg bare å høre på hva han sa. Og media har jeg ikke sett og hørt noe særlig på de siste 20 årene. TV så ikke på hjemme, nyheter kommer aldri på skjermen. Så jeg får aldri inn vinklinga fra media heldigvis. Så jeg er i en måte... En alene har egentlig bare hørt hva han har sagt selv. Og det tror jeg egentlig alle som hadde hørt på hva Trump sa, hadde egentlig vært enige med han. Så det er jo ikke så revolusjonerende egentlig å støtte Trump. Det er bare det at du må høre hva han sier. Og ikke bli fortalt hva han sier, men høre det selv. Så bra. Fordi hva kan vi forvente nå, Oddgeir, i Amerika først og fremst? Ja, jeg tror det er en bibelhistorie vi lever i da. Ja. Det er den der, heter på engelsk heter det Star of Jacob. Det kom til syne 27. september i år. Det er en profeti fra 4. Mosebok. Så jeg tror vi lever i en bibelhistorie som egentlig blir veldig bra da. Jeg tror ikke den er så veldig skummel. Jeg tror det blir... veldig bra etter hvert, men jeg tror nå frem til han overtar, så blir det mye, jeg tror demokraterne kommer til å slåss og bite mest mulig fra seg. Det blir nok en del opptøyer, beskyldninger om juks. Jeg tror ikke de tåler ikke at Trump kommer tilbake, for Trump vet jo gjennom hans tid både i Hollywood, og som han ga jo penger til politikere sin til han også, så han vet jo hva som har foregått både i Hollywood og i Washington D.C., og både Hollywood og DC elsket jo Donald Trump frem til han ble president. Og da over natta så hatet plutselig alle Donald Trump. Og det er nok fordi han vet hva som har foregått, hva han vil gjøre noe med det. Og det tror jeg vi kommer til å se neste måned, at det blir mye kaos. Får vi se da hvor lenge det varer. Jeg tror Trump har noe sånn trumfkort som man kan ta i bordet, som kan på en måte gjøre overgangen litt lettere da. Så får vi se. Ja, fordi en av de tingene som man tror Donald Trump kommer til å rydde opp i, det er blant annet human trafficking, altså salg av barn som sexslaver, og den industrien der da, det er jo det man håper på. Hva tenker du om det, Oddgeir? Absolutt. I 2012 så tok han vel en sånn tweet med hva skjer med de forsvunne barna? Hvor blir de av? Da vil de ha dødsstraff for kort rettssak for de som forgrep seg mot barn. Og jeg tror han hadde en lov mens han var president som skrev at det blir du tatt for menneskehandel. Da tar vi alt det du har og eier. Og det tror jeg også vi kommer til å se nå, at de kommer til å ta beslag på
eiendeler til rike folk som har drevet med menneskesmugling og annen type overgrep mot både barn og voksne. Ja. Så jeg tror de frykter han veldig. Og det er veldig utbredt. Jeg tror det er veldig utbredt menneskehandel. Og spesielt i eliten, både i Washington D.C. og Hollywood. Jeg vet han er det godeste McAfee. Han hadde jo... Han skulle være grei mot alle på senatet og gi de gratis datamaskiner. Så han ga alle datamaskiner. Og da oppdaget han at de største smuglerne, eller de største kriminelle i hele landet, var jo nettopp kongressen, da, senatet. Det var der mest det foregikk. Så jeg tror det blir... Jeg tror det kan bli det støyete overgang. Og denne gangen så tror jeg også at Trump vet litt mer hva han går til. Han har ikke så mange judaser i sitt kabinett eller sine omgivelser. Noen er det sikkert fremdeles. Men i første perioden så hadde han jo, jeg tror ikke han Pence, tror jeg ikke var noe særlig god mann. Der hadde mye interne krefter som jobbet mot han. Det tror jeg er mer nå, i hvert fall, enn før. Men ja, menneskehandel, jeg tror også kommer til å ta økonomien. Der kommer han til å, i dag kan jo bare bankene trykke opp penger. Så de kan jo kjøpe alle de vil med å trykke opp penger og gi det bort. Gud kaller vel det babylonske systemet, for det hadde jo guldsand der i gamle dager, frem til 1970 eller noe. Når det tok vekk guldstandarden, så var plutselig ikke pengene bundet opp til noe som helst. Så da kunne han egentlig bare trykke penger og kjøpe alle tjenester man ville. Så det tror jeg også kommer med Donald Trump. Han kommer til å ta tilbake guld- og sølvstandarden. Så tror jeg også Robert Kennedy, han vil jo inn og se på matproduksjonen, hva man tilsetter mat, gi vaksiner. Han vil jo på en måte gjøre Amerika healthy again. Og det tror jeg vi kommer til å se i hele verden, at jeg tror vi får et mye bedre kosthold, mindre autoimmune sykdommer. Jeg tror vi får det mye bedre. Interessant. Oddgeir, jeg kjenner jo deg og vet at du må jo ha noe å bryne deg på. Du er jo Mensa-medlem, ikke bare det, men du har jo... tre ulike utdannelser, både er du økonom, du er sykepleier, du er byggingeniør, og du har etterutdanning i psykiatri, så du er en allsidig mann som må ha noe å bryne deg på. Det må jeg bare berømme, hvor du har denne kraften fra. Men nå spiste jeg opp ordene mine litt her. Ja. Det med å engasjere seg i politikken i Amerika, hvis man ikke ser på mainstream media, hvor er det man får kunnskap og nyhetene sine fra da? Ja, jeg har sett mye på Twitter. Og Twitter var jo egentlig, det var jo under kontroll før Musk tok over. Og da ble mye sensurert der også. Og da var det måtte hoppe til Rumble eller BitTrue eller YouTube, og så ble jeg veldig sensurert hele tiden. Så det var noe jaget til å finne informasjon som var sann. Men etter hvert så får man måtte sine kilder, da, om det er podcaster eller hva det er for noe, som måtte sier det som du finner at det går sammen, det andre tingene du mener selv, da. Og for meg så er det Bibelen, og da får du en måte kanskje si, du har tid du hører på som sier nok så det samme, men fra ulike sider, så får du en måte, etter hvert så får du opparbeidet deg en base som du kan høre på som gir deg info da, gir deg informasjon. Og så får du en måte selv finne ut det som gir mest mening. Når det gjelder Trump da, han forrige du hadde inne, han heter Donald han også. Og Donald betyr jo verdens hersker. Donald Trump hadde jo, foreldrene hans heter jo Mary Ann og Fred Christ Trump. Tantene til hun Mary da, Mary Ann, de var gamle oppe i 80-årene. Så ville de gjerne ha en sånn vekkelse. Hun ene var blind, hun andre var veldig sånn sklerose. Så de kunne ikke gå, så de hadde vekkelse i huset der de bodde i Skottland.
Og da var det en gutt som hette Donald, en tenåring, som måtte var symbolet på vekkelsen, da, og stor vekkelse. Og de hadde da niesen sin som flyttet over da, til USA, Marianne, og gifte seg med Fred Trump. Og de sendte da til henne Marianne da, bibelen fra denne vekkelsen. Og når Marianne og Fred Trump fikk sitt fjerde barn, så kalte de han Donald da, etter denne vekkelsen som var i Skottland. Og Donald Trump ble født 700 dager før Israel ble grunnlagt. Han var 70 år og 7 måneder og 7 dager den dagen han ble president. Og på sin 7. dag som president så flyttet han ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem. Så det er veldig mye sånn bibelske ting rundt Donald Trump. Så hvis man liker sånn tall og ting, at tilfelligheter er kanskje ikke så mange navn. Nei, nei. Og i dag er det 7.11. det er det også, ja. Stemmer. Det er 7. Syv er et hellig tall, det vet vi jo. Du, ja. Vi kunne hørt så mye mer. Oddgeir, har du noen flere historier på lag sånn på tampen? Om Trump? Nei, men altså, hvis du følger med på Trump, hva han har gjort tidlig i alder, ikke sant? Han var jo så Oprah på 80-tallet, hvor Oprah spurte hvorfor vil ikke du bli president, så sier Trump, jeg liker jobben jeg har i dag, men hvis det blir så ille, hvis det blir for ille, så skal jeg aldri si nei, liksom. Da var jeg, så alle har i en måte pushet på Trump hele tiden, hvorfor blir ikke du president? Du er rik, du kan ikke kjøpes, ikke sant? Han er ypperlig presidentkandidat. Og så kom det fram, ifølge en som heter Jeremy Corsi, som hadde snakket med militæret, at militæret hadde tenkt å ta Obama ut og styrte Obama med et militærkupp, fordi de så alt det Obama gjorde som ikke var bra. Da. Men da hadde de snakket med Donald Trump, og bestemt seg for, så hadde han bestemt seg for å stille som presidentkandidat. Og da hadde militæret i stedet for å styrte da, Obama valgt å stille seg bak Donald Trump. Og du så det under første innsettelse av Donald Trump, at det var militæret står bak Donald Trump. Så dette er noe som har vært planlagt siden John F. Kennedy ble skutt i 1960 i noe. Så har militæret sett etter å ta tilbake makten i landet, for det makten har gått mer mot det onde. Da. Mm. Og så kan jeg si en ting til. Da. Absolutt. Og det tror jeg er et av trumfkortene Trump har, for mange mener kanskje at 2020, der er det mye mystisk rundt det 2020-valget. Og jeg tror ikke Gud er ferdig med 2020 han heller, men han lot på en måte, Biden vise hva som hadde skjedd hvis de kom til makten selv. Mm. Og det er fire brødre som heter The Bronson Brothers. Eller Bronson heter det, for så vidt. De spiller trompet alle sammen. Har vært mye på TV og spilt trompet på TV-show opp igjennom. Og han er en av de, han er ikke advokat eller noe selv, men han hadde vært i mye rettssaker og fant ut at det var så dyrt og måtte leie inn en advokat. Så jeg hadde begynt å lese opp selv da, på lovverket. Og der fant de et smutthull når det gjaldt valget i USA i 2020. Hvor da de som, både vicepresident og nåværende president Biden og kongressen og senatet, at deres oppgave var å etterforske hvis det var spørsmål om noe kluss med valget, hvis noen hadde stilt spørsmål med det, så var oppgaven deres å etterforske om det hadde vært noe kluss. Så da saksøkte de egentlig alle som satt i senatet eller kongressen, presidenten, Mike Pence, alle ble saksøkt av de Bronson for å ikke ha gjort jobbet sin da, mens de var satt inn. Og så har denne saken deres gått helt til høyesterett. De hadde to saker inne, for det var så mye, møtte så mye motstand oppe i rettssystemet. Men i hvert fall, noe sånn siste jeg har hørt, så er saken, visst nok er den egentlig avgjort, så vidt jeg har forstått, men militæret har sagt at jeg får ikke lov til å si hva resultatet ble før vi sier det er klart. Om det stemmer ikke, får vi greie på, men jeg tror det kan være et av trumfkartene til Trump, er at den dagen det ble offentliggjort,
Bronson Case, så forsvinner hele senatet. Da er det clean table. Kan man starte på nytt. Så vi får se hva som skjer, men jeg tror det kan bli noen spennende måneder frem til han kommer tilbake i januar. Og så tror jeg vi får fantastiske år. Man husker på også det at onkelen til Donald Trump, John G. Trump, var professor i elektronikk ved MIT. Det var favorittonkelen til Donald Trump, som man kaller han. Og han, når Nikola Tesla døde, så hyret FBI inn en professor da, i elektronikk til å gå gjennom alle oppfinnelsene til Nikola Tesla. Og det var onkelen til Donald Trump. Så der tror jeg også det er mye oppfinnelser som Trump sitter inne med, som vi kan kanskje få nytte av når han kommer tilbake. For da får vi Trump tilbake, så er han opptatt av å tjene mest mulig penger. Han vil ha en måte å gi folket alt det de kan få av goder, tror jeg i hvert fall. Så jeg tror han kommer til å åpne opp masse oppfinnelser som man ikke tjener penger på nødvendigvis, og som kan gjøre folk friske. Og det er noe som har blitt holdt tilbake i dag, for man vil jo tjene penger på alt. Sånn er det jo verden blitt. Penger styrer verden, og legemiddelindustrien har voldsom makt. Men det er veldig interessant å høre deg. Vi får holde kontakten, og så får vi få mer juicy, saftig Trump-stoff utover disse månedene og årene. Bare hold deg oppdatert og frisk, Oddgeir. Det gjør jeg. Og så litt sånn kort innpå om livet på Svalbard sånn helt til slutt. Ja. Det er kaldt, eller? Ja, det er kaldt, men det er ikke så fryktelig kaldt ennå. Det blåser litt av og til. Men det er jo 2500 som bor her. Alle kjenner litt alle. Men veldig mange er jo sånn som vår familie. Her er vi 2 til 5 år, og så reiser vi tilbake igjen. Så det er veldig mange som flytter og drar hele tiden. Ellers er det flere isbjørner enn det er mennesker. Ja, mer isbjørner enn mennesker. Så skal du ut av byen, så må du ha med våpen. Sånn er det. Du må ha med rifla. Skal du gå på tur, så må du ha med rifla. Hvertfall nå som det er mørkt, må du ha med rifla. Da forbereder deg på litt sånne amerikanske tilstander. Der har man jo våpenlisens. Ja, Litt cowboy. Nei, men Oddgeir Kverme sier tusen hjertelig takk for din innsikt og engasjement. Og så heier vi på Trump sammen. Absolutt. God bless Svalbard and America. Takk det samme, Liv. Takk det samme. Flott, altså. Det var hyggelig å høre der. Godt å ha litt flere perspektiver inn, altså. Ja, her ser vi at det er feiring på gang, eller kanskje det er litt for tidlig å ta og synge seieren av vår, men i alle fall, her ser vi et hjem som er opplyst på alle mulige måter, og det amerikanske flagget, det vaier, ja, nå er det ikke så mye vind i Kristiansand akkurat i dag, men det amerikanske flagget er oppe, og faklene brenner. Da skal vi inn og ta en titt i dette koselige hjemmet. Vær så god, bli med inn. Valgpraten er i gang. Snart er det pizza, hjemmelaget pizza, og fargene her går i rødt, hvitt og blått, som det amerikanske flagget altså. Og Coca-Cola, det er jo typisk amerikansk. Så litt snikreklame der.
Ja, her er det god stemning, og her er det en Trump-fan som... Hva er det du holder på med nå, Halvar? Nå er det pizza. Da står pizzaene i ovnen, og se her, ja, amerikansk bunn, amerikansk pizza. Her er det ikke noe italienere. Veldig bra, veldig bra. Dette skal bli godt. Nå er vi rett inne fra valgvake her, og her er det god stemning. Ja, kjempestemning. Du, hva navnet ditt? Irene Halvorsen heter jeg. Irene Halvorsen, hvorfor er det viktig å støtte opp om Trump? Nei, jeg tenker at han har noen veldig bra verdier. Jeg opplever at han er pro-life. Og at han verner om USA sine grenser og ønsker å bygge denne muren. Og jeg opplever han som veldig konservativ. Og det er Israel for eksempel, altså det er bare å flytte ambassaden der, kjempeviktig. Så vi opplever at han er i ledelsen for akkurat nå. Ja. Og du, hva var navnet ditt? Du er en ihugga Trump-fan. Få se på kapsen din her. Se her. Make America Great Again. Hva var navnet ditt? Odd Gunnar Tveit. Odd Gunnar Tveit. Hvorfor er det viktig å støtte opp om Trump? Nei, for han er konservativ og støtter Israel. Og han vil gjøre Amerika Great Again. Flott. Godt å høre. Lykke til med denne valgkampen. Takk. Ja, Lill Mai Vestli, beklager at jeg interfererer midt i en viktig samtale her. Hvem er det du står med her nå? Ja, nå står jeg med Stig Even Lillestøl, min gode venn, som er journalist i Nyheter, og så har han vært FPU-formann i Kristiansand. Og så er vi enige om alt. Ja, eller utenom abort, da. Det veldig... Jo, du er litt enig med meg. Jeg sympatiserer med deg. Jo da, jeg sympatiserer med deg. Så nå blir du noe farlig. Nei, men jeg har alltid vært for at abort skal være lovlig. Men jeg er nok litt mer kritisk til liberalisering på grunn av samtalen vi har hatt. Altså, Lill Mai har nyansert meg. Han utvikler seg litt. Ja, hun har nyansert meg, da. Og jeg synes det er veldig kjekt å selvfølgelig snakke med noen som har den kristne bakgrunnen, da. For jeg er jo hedning. Ja, for han er jo artist, så jeg prøver å frelse han hele tiden. Det er et prosjekt jeg holder på med. Og så holder jeg på å lære noen kristne kulturer. Der er vi på samme side, og det har vi vært enige. Ja, det er vi enige. Ja, der har vi vært på samme side lenge. Men nå skjønner jeg litt mer av det, i tillegg. Veldig interessant. Men du, Lill Mai, du... Og Stig Even, han skal jo i to debatter i kveld. Ja, men så herlig. Nå vil jeg bare ta for meg nettopp dette som vi er med på her i kveld. Hvorfor valgvake for Donald Trump? Jo, altså, det var Donald Trump. Første gang jeg så han på TV som politiker. Altså, vet du hva? Det var kjærlighet ved første blikk. Det var kjærlighet ved første blikk. Og jeg bare digger den mannen. Jeg er jo blodfan, vet du, ikke sant? Så nå feirer vi. Og heie alt vi kan. Og så folder vi hendene da, for sikkerhets skyld. Det gjør vi. Og hva tenker du er et realistisk utfall av denne valgkampen? Nei, ifølge Trump og Vance selv da, så er de veldig rolige, virker det som, på at de uten tvil kommer til å vinne. Stig Even er litt usikker, men jeg vet ikke, altså det kommer jo an på, skal de jukse eller ikke? Eller... Vi vet ikke, men hva hvis han taper? Kanskje blir borgerkrig, hvem vet? Ja, det er, nå er vi jo sikkert ikke helt enige da. Nei, men jeg sa ikke, jeg bare sa kanskje. Jeg bare sier at jeg har hørt det. Jeg tror ikke det blir noe borgerkrig eller noe sånn opptøyer, det tror jeg faktisk ikke det blir. Folk blir jo sikkert lei seg og sinte på begge sider, uansett hvem som vinner eller taper. Men jeg tror ikke det blir noe vold eller store opptøyer. Og jeg hadde blitt overrasket hvis vi hadde fått noen ny sånn January 6-greie. Det tror jeg det er veldig påpasselig med nå da. Og, men selvfølgelig, det som er spennende nå, det er jo
det, altså, så lenge valget er ferdig og vi vet hvem som vinner, da vet vi jo på en måte egentlig hva vi går til. For at nå har jo både Kamala og Trump satt i Det hvite hus, begge to. Så vi vet jo hva de står for, og hva de er opptatt av, og hva de vil prioritere. Så vi... Jeg vil jo si at det er ganske kjent da, det vi går til, uansett hvem som vinner. Og hvis det blir Harry, du hører jo at han stiller jo til valg for FAP, ikke sant? Han er på første plass på lista, så han er nødt til å rydde litt innstilt. Mer opp i det. Ja, jeg er innstilt. Du er innstilt, ja. Ja, men jeg tror det blir han. Jeg håper det. Og så, men ja, nei, vi er veldig spente. Du, det er jo sterke drivkrefter i begge retninger, men Elon Musk, han er jo en av hovedsupporterne til Donald Trump. Hva tror du det har å si for denne valgkampen? Det er i hvert fall noe å si økonomisk, og så tror jeg at jeg tror det er en veldig kul twist de har gjort, selv om de egentlig har jo litt, altså, hva med det grønne skiftet, for eksempel. Det har de jo vært litt uenige sikkert, altså de, ja. Men jeg tror det styrker han veldig. Og jeg ser jo at han, altså Trump har jo lagt vekt på å hente inn andre kjente store profiler i denne valgkampen. Nettopp for ikke å kjøre et sånn så sololøp da. Og så tror jeg det var nødvendig sist, men jeg tror dette var veldig smart. Jeg tror de vinner. Flott. Og med de ordene så setter vi over til festen. Som president, til rett og slett å bli hans sterkeste støttespiller. Og nå er det mange som spør seg hva Elon Musk forventer tilbake. Og så skal vi få et lite innblikk i hvordan Donald Trump er på tomannshånd. For en av mine gjester nå har nemlig møtt han. Og snakket med han, Ine Eriksen Søreide. Velkommen til deg. Velkommen. Ja, her er det valgvake på Sørlandet, og jeg sitter her med et knippe mennesker. Her er det kvinner og et barn, så herlig. Dere, hvorfor er det viktig å støtte opp om Donald Trump? Han står for blant annet liv i mors mage. Dette er en 12 uker gammel. Poster, som de nå vil utvide abortloven til 18 uker. Så ja, det er en av mine store grunner til å stemme Trump. Flott! Ja. Det er ikke Kamala Harris på deg? Nå, no, nei. Det er Trumps medlemmer. Så jeg regner med at han tar seieren i kveld. Han står jo for det som er rett. Både utenrikspolitisk, økonomisk, men det er først og fremst abortsaken, som det sies her, som er viktigst. Merker at han har et hjerte med Gud, og tror at Gud vil ta æren tilbake, og vise at han kan gi Trump seier, som han redder livet til Trump, da han ble skutt i øret. Og du da, unge mann, hvor gammel er du? Jeg er 12. 12? Hva tenker du om dette? Ja, jeg er med Trump, jeg også. Jeg tenker at det er best hvis USA får en president som bryr seg om folket sitt og prioriterer tryggheten deres. Og som også står for at små babyer kan få leve. Flott! Er du vokst opp med troende foreldre? Ja. Det er fint. Yes. Veldig fint. Takk skal du ha. Og du, hva tenker du, fru? Hva var navnet ditt? Mesida. Eller Mechida. Mechida. Mm. Hva tenker du er viktig med å støtte opp om Trump denne gangen? Altså, jeg så hva han gjorde sist på landet, og hva han står for. Det er samme verdier som jeg også har. Og noe av det som blir nevnt her. Men en ting som jeg så på i år, det er når noen prøver å ta livet av en kandidat, så forteller det veldig mye om hva han må ha gjort noe veldig bra siden de er sånn ute etter han fra den andre siden. Så derfor håper jeg virkelig at han gjør det. Flott. Tusen hjertelig takk. Da får dere ha godt valg. Takk for det. Til og med Klassekampen har fattet interesse for valgvaken i Kristiansand. Selv Pusekatten koser seg i valgvaken. Og tar livet med knusende ro.
Ja, der fikk dere litt innsikt i valgvake på Sørlandet. Veldig gøy å være med på det, og herlig når folk engasjerer seg. Det må jeg bare si. Ja, nå har vi kommet til denne posten på programmet, der hvor vi elsker å elske mennesker. Så vi elsker å ønske deg hjertelige gratulasjoner med din fødselsdag i dag. Eller din bryllupsdag, eller kjærestedag, eller barna dines bursdag, eller navnedag. Og i dag så er det... Ja, hvem var det i dag som hadde navnedag? Jeg trodde jeg skrev denne. Ingebrigt og Ingelin. Hjertelige gratulasjoner, og hurra for deg som fyller ditt år. Jeg skal ikke synge for deg, men du skal få en liten hurrasang. Vær så god. Ja, hjertelige gratulasjoner på deg, til deg denne her dagen. Vi rekker å kjøre vår kjære naturfilosof, og denne gangen så skal det handle om buttsnutefrosken. Naturfilosofen. Ja, jeg sitter her med PC-en, og så kikker jeg gjennom noen gamle bilder. Eller bilder fra sommeren, da. Og nå er det jo litt sent på året, men grønt mange steder fortsatt, faktisk, i begynnelsen av november. Men det jeg ser her, det er noen frosker, og jeg tok film eller bilder av en frosk som hoppet rundt sykkelen og var ute i hagen her, da. Og så tar jeg og skanner dette her litt, da, vet du, og så viser det seg at dette er noe som heter buttsnutefrosk. Og buttsnutefrosk, det var veldig merkelig, så jeg lurer og tenker da, vet du, på dette her. Men så viser det seg at dette navnet buttsnutefrosk, det er faktisk den vanlige frosken, det, som vi ser. Og så er det da dette med en annen type som heter spissnutefrosk, og den er litt mer sjelden, da. Men da er det altså flere arter av disse også, disse paddelignende greier som hopper rundt omkring oss. Nå forventer jo ikke jeg at du skal finne noe frosk på denne tiden av året. Nå i november så går de jo i dvale. Og merkelig nok, altså, så finner de noen ganger i jorda som de kan krype ned i, hvor det da ikke er bongfrost. Så jeg skulle tro det måtte ganske dypt da, men de finner faktisk slike steder. Og så går de i dvale, og så kryper de frem igjen i april-mai, når bakken begynner å tine. Så det er en forunderlig verden, dette her med naturen, altså. Ja, nydelige sommer-vårbilder der av buttsnutefrosken. Ja, det nærmer seg mot slutten av denne sendingen. Jeg vil jo bare minne om quizzen som vi har gående. Og i dag så lyder spørsmålet som følger. Hvor mange stater var det opprinnelig i USA? Og ta et utgangspunkt i dette vakre flaggets striper. Ikke stjerner altså, men striper. Så kan du finne svaret på det. Og vet du det, så sender du til 2210. Kodord MPD, ditt navn og din adresse, så vet vi hvor vi kan sende denne flotte boka. Så da vil jeg bare minne deg om det. David Østby, gi meg en tro som tåler livet. Du får en signert sådan. Og David Østby, en herlig mann altså. Denne sendingen, denne flotte sendingen, nærmer seg slutten. Jeg håper at du har kost deg med disse vakre menneskene som har delt så frimodig om hvorfor de heier på og står for Donald Trump i amerikansk politikk, altså. Det er viktig å støtte opp om, stemme, engasjere seg, be, ikke minst, og ikke tro på alt det norske medier sier. La oss være en motpol til det, og søke litt på egen hånd og leite litt fram. Donald D. Ramtum, altså han nevnte jo en nettside, nå vet jeg ikke om jeg har den like for meg her nå, skal vi se, flashpointgovictory.com, altså, så får du profeter og bibellæreres innsikt også i det åndelige perspektivet. I morgen så skal vi videre med dette temaet. Vi skal snakke med Stephen George, som vi kjenner så godt. Vi skal også få besøk her i studio av en spennende fyr. Vi skal også snakke med enda en amerikaner som også har et sterkt vitnesbyrd, som forteller hvorfor han stemte på Trump. Men vi må jo opplyse om dagens
quiz, svar og spørsmål. Hvor mange stater var det opprinnelig altså i USA? Og hvis du titter på stripene i flagget, så er det 13 striper. Og det er det riktige svaret altså. Og en av de som har svart rett, det er Øystein. På med Brillund. Gjelsvik fra Nesttun. Hjertelig gratulasjoner til deg, Øystein. Da er denne flotte boken meget straks på vei til deg. Så da gjenstår det bare for meg å si hjertelig tusen takk for følget. På dagen.